Yo. Døra er åpen fra 7 til 11. Åse bor i andre, og jeg bor i kjelleren. Selvfølgelig er det snakk om blokka. For bomberommet i blokka, det rocka. 60 til sol, flere titalls bord. Arrangert et par fester der gjennom tidene. Og selvfølgelig blir det på Åse. Bli der. Men når man kommer til saken, er Åse kjekk. I gangen hennes finner du ikke en flekk. Gjør alle sine oppgaver for Åse. Hun er ikke noen rote dame. Fin leilighet, innredet flott. I kjøleskapet hennes er ingenting rått. Takk Åse for din tilværelse. Du vet, vi er glad i det. Blokka rocka, de fucka opp casen. Blokka rocka, de får det epp fleist. Blokka er best, ingen protest. Den som står imot, er en idiot. Blokka rocka, de fucka opp casen. Blokka rocka, de får det epp fleisen. Blokka er best, ingen protest. Den som står imot er en idiot. Blokka er hunden, homies vil henge. Jeg bor her hver kveld, tigga er penger. Bodde her hele livet og ville ikke flytte. Ikke om jeg hadde fått hele verden i bytte. Blokka er livet mitt, ingen spørsmål om det. Så alle wannabes, vennligst, la meg få fred. Kommer du hit, så vil du forstå. Blokka hunden, den er bare rå. Baser er navnet, og jeg er sjefen. Kødder du med meg, får du en på facen. Her er opptaksprøve og audition. Blir du ikke likt, ta hintet og stikk. Privilegier kreves for å bli godtatt her. Blir du kastet ut, så ikke ta det ned. Du får en ny sjanse i en dritthud. Blokka rocka, de fucka opp casen. Blokka rocka, de får det epp fleist. Blokka er best, ingen protest. Den som står imot er en idiot. Blokka rocka, de fucka opp casen. Blokka rocka, du får det en på fleisen. Blokka er best, ingen protest. Den som står imot er en idiot.